Og da jeg som kontrollør ferdig i appen. Da har jeg gjennomført mine jobber, jeg har lastet dem opp, og jeg har generert en jobbrapport som jeg har sendt til kunden. Så neste steg nå for meg til neste jobb å gå tilbake inn i synkronisere. Opplasting pågår, det kan vi ta vekk. Ok, dette her også kutter vi vekk, så vi går bare tilbake inn i jobbrapporten. Sånn. Så etter vi har sendt av gårde jobbrapporten, så er det egentlig, så er vi ferdige i appen. Da har vi gjennomført alle våre kontroller, og vi har lastet dem opp og sendt rapporten. Da er det rett og slett å gå gjennom samme prosess igjen til neste kunde. Gå inn på synkronisere, søke frem neste kunde, laste ned, og begynne på nytt. Det var da en introduksjon til Onyx Inspect. Ha det bra!